Ja, Lasse André, ferdig med ny økt. Kjører litt en ganske ny øvelse der helt i starten. Før vi går inn i den firkanten med bare tre rundt. Og avslutter da litt med en litt større firkant og possession øvelse der. Hvordan synes du økta her var? Nei, jeg synes starten på første øvelse var vrient. For folk, når den slo pasningen, så gikk de ikke til det åpne rommet, og så ble det bare surr. Folk var mer interessert i å slå harde pasninger enn å prøve å konsentrere seg, da. Men øvelse nummer to, når vi er tre rundt og en i midten, den synes jeg går mye bedre. Og possession-øvelsen, den litt slekt på pressingen, men når vi har ballen, så synes jeg vi skaper rom og får til det spillet. Det ser ut som konsentrasjonen på en måte blir bedre og bedre utover økta også. Og kvaliteten også da blir samtidig bedre, i hvert fall når du har ball i beina. Ja, det er vel at man blir mer sliten, og så føler man må konsentrere enda mer for ikke å gjøre de feilene, da. For å gjøre det best mulig. En uka totalt sett, hvordan har det de tre første dagene vært nå? Nei, de har vært litt slitsomme, men ganske greie egentlig. Føler du noe overskudd i beina etter frihelg, eller hvordan er formen og tempo i beina da? Nei, jeg føler meg overraskende bra i beina, og tempo er der og alt, så ikke noe sliten i beina, sånn sett. Det er jo bare en dag igjen i morgen med trening før to dager fri og så kamp. Nabooppgjør her oppe. Og kanskje viktig å skaffe det overskuddet inn mot den kampen der? Ja, det er veldig viktig når vi har to fridager nå, så ta den hvila vi kan få, og så slappe av mest mulig og få opp energien til kampen. Så vi kan gjøre det best mulig der. Ja, for vi har jo et par nye spanjoler også på laget. Hvordan synes du det virker? Nei, med ball i beina så virker det veldig bra. Men også er det jo spansk spill da. Det er bedre med ball i beina enn uten ball. Men den virker veldig bra på vårt nivå, liksom. Greit å få inn litt andre impulser også, kanskje? Ja, veldig greit. Ikke bare det samme. Ha noen nye å forholde oss til.